Alright, hei og velkommen til en ny episode av Nordic Serveren. Hos meg så er det Vanilla Truls, men hos dere så er det vel andre ting, jeg vet ikke. Hva er det du ler av, Valde? Jeg vet hva er det du ser. Han er gira, ok. Wow. Legg ned verdigheten deres nå, ok? Please. Ok, så. Kan noen fortelle hva vi skal gjøre i dag? Nordavind, fortell! Vent! I dag skal vi dra opp Ender Dragon. Ender Dragon? Rett til fakta! Vent da, var det planen? Var det egentlig planen? Jeg trodde vi skulle vaske klær, jeg. Ja, jeg er super nå, jeg. Sånn. Yeah. Ja, men Mitch hadde klærne mine, ikke? Vet du hva? Nei. Hæ? Nå er jeg på det. Alright. Hvor starter jeg det egentlig? For jeg har aldri gjort dette her i Vanilla noen gang. Det er Mathias. Ok, vi har en underpølse her. Jeg har pølser. Og så må vi en kaster av gangen. Så ser vi en Ok, Mitch. Ok, multigur kast først. Har du kastet den? Kast. Den går hitover. Hit. Løp. Oh, shit. Jeg vil ha han. Første mann. Nei, jeg tok ingen. Ok. men skal vi bare gå litt den veien her da? Ok, ja, vi bare fortsetter. Vi går litt i den retningen her. Vet du hva, jeg elsker dette, gutter. Nå, se på solgangen. Dere er så rare, altså. Ja, men det er viktig å overreagere, siden det er farer overalt. Slutt å tulle. Kast den Ender Dragon. Ok, hvor gikk den? Den går litt over, men vi bare følger hit bortover nå. Vi bare går litt sikkert. Jeg får den aldri. Jeg vet ikke, det er noen som plukker den opp. Jeg har ikke peiling. Skal vi kaste hver sånn 100 blokk eller noe sånt? Så nå kaster jeg den igjen. Vi bare går et stykke. Er det bare retning, eller er det liksom bare... Det er retning, og så peker nedover etter hvert, hvis det... Ja, bare ta den. Da går den ned i bakken, da. Ja, og da må vi begynne å grave og sånn. Men da anbefaler jeg ikke å grave rett ned, for det er lava der. Ja, jeg vet. Det er liksom nedtur å falle ned i deg. Men det... Det er dritt da, hvis du plutselig havner i lava og spør. Åja, vi mistet alt vi hadde! Hei! Yay! Skal vi kaste den til? Nei, vent, ok. Nei. Ja. Men gå, bare fortsette. Ja. Holy shit. Det er litt kjipt da, hvis det plutselig er ute i havet, liksom. Jeg tror vi nærmer oss nå, egentlig, altså. Jeg kan kaste. Det skal være samme. Fortsett. Oi. Nei! Først. Kønter du meg? Idiot. Tuller du, eller? Det er så typisk valgt. Du er jo så smart, da. Det er så typisk valgt. Er det mulig, ja? Ok, jeg kan plukke opp tingene dine, valgt. Så tar jeg det. Så får du det aldri igjen. Jeg har ikke peiling på hvilken vei jeg skal nå. Gå øst, ja. Ja, det var jo lett å skjønne. Gå øst. Jeg tror jeg er mer i den bakken her. Er du forvirret? Hva er øst egentlig? Hvor er sola? Du må ikke drive med sola, altså. Jo, siden jeg husker at sola, den sola. Veien gikk. Så jeg tror det er den veien. Følg hjertet ditt, du gutt min. Sånn, ja, sola forandrer seg ved aldri. Gutt min, følg hjertet ditt. Gutt. Følg nordavinden. Nei, hva skjedde? Den bare forfall. Følg nordavinden, ja. Den er fint. Ja, den blir ødelagt innmellom. Ah, ja. Jeg prøver å ta det igjen, men jeg sliter. Jeg prøver å se på sola her, men det hjelper ikke veldig mye, altså. Det virker som om dere sliter big time, for jeg bare... Hadde jeg hatt en sånn ender på eye, så hadde jeg vært der allerede. Dere er så trege, ass. Ja, ass. Men vet du hva, Truls? Kom her, skal du få en av meg. Hvordan klarte du egentlig å devve der, Valde? Ja, men jeg var så close til vann, vet du. Jeg bare... Ok, nå Assassin's Creed i dette shit. Men her har jeg vært folk før. Hvem var det som skrek? Jeg tar på meg skoene. Nei, det var Nora. Ja, det var det, ja. Han skriker den der. Du går fortere med... Åja, du har den der deep Death Strider-greia. Ja. Jeg tror jeg skal denne veien her. Har det jeg hatt nå? Jeg har bare fedt på denne veien her. Nå er butikken... Hvis du går der sola går opp, så går du riktig. Ikke hele... Nei, er du på langtur, Multigur? Jeg mistenker at den er ute i vannet, altså. Nei, oi! Cruising down the street with my boat. Nei, følg båten min. Nei, du. Ok, nå gå til venstre. Der er vi. Ja, halla. Hvor ble det da? Jeg kastet pearlen, men den forsvant, liksom. Å, forsvant den? Nei, ok. Den er under her. Den her. Rett under her nå. Det skal være her. Rett under her nå. Spade. Dig down. Jeg har spade.
Balde, hvor er du? Han kommer, han. I en eller annen sko. Da er det rolig. Jeg tar det. Ta det rolig hvis... Du, jeg prøvde å lage en trapp her, da! Hva skjer da? First. Ikke grav rett ned! Åja, ok. Det er jo nettopp det vi har sagt. Ikke grav rett ned. Hallo, gutta. Grav meg rett ned, da. Vi prøver å lage en mulighet til å komme ut herfra også, ikke sant? Åh! Hvorfor gjorde du det? Idiotisk. Den verste skogsturen du har vært med på. Multi, jeg dreper deg hvis ikke du følger reglene her. Oi, vi skal lage en vei som er mulighet til å komme ut igjen her også. Det har du ikke gjort da. Oi, gutter. Står rett i hjørnet. Gutter, oi. What's this? Oi. Det er en heks, pass deg! Heks! Oi! Hva driver du med? Hva? Herregud, Mitch, hva du driver med? Hva du driver på med, Mitch? Du, jeg går rundt og aner for jeg hadde ingen annen, så kan du bare drape meg? Ja, men du løper inn i meg! Jeg gir opp den her, så går ikke han i hjørnet! Åh, så bra! Da, ja, jeg fant Mitch, den. Mitch i Captain Deeds. Hæ, fant du det? Ja. Hey. Wow. Det er den pearlen, den gikk hit. Nei, åh. Oh. Åh, hopp ned. Åh, pass på. Jeg fant pearlen min. En. Åh, jeg kommer. Creepers! Åh, litt av en fight her nede. Åh, herregud! Pass på, jeg vil være med! Jeg må være med på dette her, da! Ja, kom da. Jeg jobber med saken. Spring! Det er jo ingenting her. Kan dere på kauke over dere, da? Mannskjeft! Nei, kom hit, Truls. Jeg er grav mot deg. Hest! Nei. Oi, ikke gå i veien. Skulle liksom alltid... Oi, damen, jeg kommer. Ok, du er der nede. Jeg fant det, jeg tror vi er litt... Du fant portalen, eller? Nei, jeg fant... Åh, det er en mannskjeft her også, da. Er dere klare? Gutta! 3, 2, gutta, kom da. Skal ikke jeg få en sjante først? 3, 2, nei, men vi hopper på likt. Ja, jo, du skulle det, ja. Her. Vi hopper på likt. Oi, silverfish. Ja, silverfish er noe dritt. Jeg elsker dere alle sammen. Jeg vil bare takke for den fine tiden vi har hatt her på serveren sammen. Ja, for nå avslutter vi denne sesongen. Vi kommer aldri til å komme med mer Nordic server. Hva er det som biter? Vi har en announcement. Vi gjør ikke det. Jeg kommer ikke til å slutte. Never. Jeg har slutt begynt, da. Ok, kom igjen. 3, 2, 1. Hopp! Altså, kommer Enderdragen nå, vet du. Har dere blokks? Jeg har blokks. Hvor er dragen? Dragen kan dytte oss ut. Jeg vet det. Pass på. Gutter, hva skjer? Hvor er dragen? Ser dere dragen? Jeg ser ikke dragen, vi har ikke noe sånn bar. Nei. Vi har ikke bar det nå. Oi. Hey, what are you doing? Jeg orker ikke å ta med det. Dette er kaos. Safety shit. Jeg har så lyst til å ha siste slag. Åh, jeg tok den. Tok du enda, venn? Åh, nei, jeg tok de der greiene. Spring! Ikke se på dem. Ikke se med øynene. Ok, alle sammen ta enderpearls, og så pøler vi oss over til den andre. Mitch, ikke flørt med dem. Jeg flørter med de jeg vil. Ok, jeg pøler over. Der er dragen! Hvor ble det da? Der er det, jeg ser den! Ta han! Åh, shit, ass. Nei! Jeg trenger høyere render distance, ass. Kill! Kvarten av han. Der er han! Hvor er han egentlig? Han kommer mot dere! Der er han! Ta han! Jeg traff han! Hei! Se, kan du fly? Det ser så fett ut av de masse folk som skyter på han. Oi! Nei, ikke skyter på meg! Feil drage! Feil drage! Mitch the Dragon. Han er for høyt oppe, ass. Han er for høyt oppe. Han vil ikke. Oi! Nå kom her! Der! Åh! Smack! Smack! Alle smacker han, da.
Smekk! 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 Se som fyrverker i da, gutta. Ja, det gjør det. Blir det da? Nå kommer han! Han tar det! Ja, pass på! Skyt! Drep han! Ja! Drep! Åh, det var noen som fikk en fulltreffer der, ass. Og nå kommer han. Okay, ta han! Bra! Shit. Kom igjen da! Skal vi ta han besverde, kom igjen. Ja. Du skal opp, du. I'm going up. Valde, du må spise. Spis. Jeg må spise. Ja, jeg har en del jeg også. Det er bare... Det er skikkelig krig da. Jeg skjønner hvorfor det er sånne kamper i sånne der Lord of the Rings som er så sykt lange. Fordi det liksom, det tar jo evig, det er evig vanskelig å treffe med pil da. Ja, det er jo det. Oi, nå kommer han. Han kommer. Oi. Åh! Jeg traff en midt i hjertet med sverdet. Han healer der borte. Hvor er det en greie til? Det er en greie til. Oi. Der tok jeg nesten multiguru. Det var like før det. Spiste nesten multiguru. Det ble en hardt godteri. Multigodteri. Oi! Nå kommer han! Jeg tar han! Ta han! Åh! Kan jo da. Det er sykt når du kommer så nærme. Han hiler på et eller annet sted. Går det an å ta sand på han, liksom? Jeg har lyst til å ri han. Nå kommer han! Oi, nei, ikke skyt! Åh! Jeg kunne tatt siste treget på han, da. Ok, ingen skyter. Jeg skal ta han med sverdet. Ok, ingen skyter. Ingen skyter. Han snur nå. Ingen skyter, jeg tar det. Valde, gå og henge. Jeg skal ta han! Ta han! Ta han! Valde! Nei, da tar jeg den! Nå kommer han! Yeah! Yes! Nei! Ja! Expert! Tok alle XP'en? Nei, ingen fikk XP. Men gutta, takk for en fin fight. Og det var ikke noe egg her. Nei, det var dårlig. Jo, den ligger der. Hvor? Det var jeg som skulle ha kongeplassen. Egget fikk ikke kongeplassen. Du bare dyttet han utover. Egget kan bare bli der. Kan jeg få en pickaxe bare? Kan jeg få en pickaxe? Nei, det er ikke det der. Det er, de har fiksa det. Hva skjer? Ja, de har fiksa det. Ja. Hva? Du må han ødelegge blokken ved siden. Leda egget. Fikk du? Nei, du må ha lever og en pissen. Ja, man må ha det. Hvor ble det egget? Nei, det teleportet et annet sted. Det er lett å finne det her. Det er minst, nede i hølet her, tror jeg. Minst 10... Ja, jeg tror jeg ser det. 10 blokser, ja, jeg ser det. Alright, ja, men fett. Tusen takk for da. En bra fight, gutta. Alright. Da bare hopper vi tilbake i oververdenen, da. Så ja. Avslutter vi som vi hopper. 360 no scope! Vi hopper samtidig. 3, 2, 1, ha det! Ha det bra!